Hallaien, ja. I dag hadde jeg tenkt å fortelle en liten historie som jeg hadde tenkt å kalle for Kalfaret fra nystemtens tid. Og det er fordi jeg har tenkt å vise et gammelt bilde som viser nettopp dette kalfarsområdet med Stadsporten og det som er rundt her. Ja, hva skal vi begynne med å si? Vi vet jo det at trønderen og biskopen og etter hvert bergenspatrioten Johan Nordahl Brun skrev jo da «Jeg tok min nystemte» på slutten av 1700-tallet. Vi kan jo i dag spørre oss om hva han faktisk ville sett om han virkelig satt der oppe på Ulriken, Nordahl Brun. Og den som faktisk kan hjelpe oss med det, er jo da den kjente tegnemester Dreyer, som selvfølgelig også var trønder, som har laget så mange vakre skisser over Bergen by. Dette er da et bilde fra 1817, altså året etter at biskop Brun var død. Og det er jo et fantastisk vakkert bilde, synes jeg da. Og det inneholder så mye liv og så mye detaljer. Vi ser jo her en herre ute på tur i en karjol eller en vogn. Kanskje det er en av byens embetsmenn som er på søndagstur med sin frue. Vi ser jo flere rivende i bildet. Dette er jo bilder av typisk sånne pene bergensborgere, som da hilser da til forbipasserende. Her ser vi en par offiserer som er ute og promenerer. Og så har vi da en av byens tiggerkjerringer nede i hjørnet. Ser vi her, så har vi jo da en lindallé som ligger innover mot Stadsporten. Den ble da plantet av skolepioneren Hans Tank i 1790. I 1755 så ble man nærmest pålagt å lage lindalléer i byen. Årsaken den er ganske spesiell da. Det er rett og slett det at frisk treverk og grønt løv brenner utrolig dårlig. Så man satte faktisk da opp lindealléer som en del av brannvernsarbeidet. Utrolig artig. Stadsporten, som ligger så vakkert plassert her, kjenner jo de fleste bergensere. Men mest som et navn, tror jeg. Det er de færreste bergensere som vet at Stadsporten ble bygget i 1628. Og den gangen så var det bygget som et forsvarsverk. På begge sider av Stadsporten så var det vollgraver og palissader. Så alle som skulle til byen, de måtte gå gjennom Stadsporten, og resten var sperret av. Ganske spennende egentlig. Selv om Bergens befolkning på begynnelsen av 1800-tallet var ganske liten, ja, en 15-20 000 innbyggere totalt. Den var jo likevel Norges største by, selvfølgelig. Så var det jo en by som også hadde innbyggere som var flittige brukere av byrommet. Dette ser vi mye av Dreyers prospekter, der hans figurer og personligheter dominerer ofte i disse bybildene han lager. I vårt bilde tegner Dreyer det vi kanskje skal tro er den vanlige trafikken av folk som vil inn og ut av byen. Jeg tror jo egentlig ikke dette da. I min hjerne så er dette kanskje mer et litt sånn søndagsbildeaktig. Byens borgere som ute og spaserer. Eller kanskje ikke. Kanskje han bare vil putte inn i bildet alt det som han synes kunne virke interessant som kom til byen. Eller var i dette området. Her ser vi nemlig en av distriktets bønder som er på vei til byen med sine varer. Veien gjennom Stadsporten var nemlig den viktigste handelsveien, altså landeveien til byen. Det var sjøveien som var den viktigste da. Bergenserne var jo avhengige av varene fra Strilalandet, om det da var Nordhordland eller Fana eller Sotra. Og bøndene fra Fana, som for eksempel kom med slakt fra Birkeland, de måtte jo igjennom denne porten da. Og der måtte alle betale bompenger. Jeg trodde jo at bompenger var noe nytt da. Neida, så enkelt er det ikke. De måtte nemlig betale
såkalt konsumsjonsavgift eller aksise på alle varene de hadde med seg til byen, og som de skulle selge eller levere til byen. Og dette hadde de gjort siden slutten av 1600-tallet. Mye har forandret seg siden biskop Brun og Dreiers dager. Huser er revet, nye huser kommer til. Og vi som har nå vandret i byen i mange år, vi også ser jo at byen er i endring. Likevel så kan vi kjenne oss igjen i dette bildemotivet. Vi har veien inn mot stadsporten, og vi har fremdeles kirkespirene som ruver i bakgrunnen. Dette er jo punkter i bylandskapet som var det første man så når man kom landeveien til Bergen, og det siste man så når man forlot byen. Og det er jo vakkert.